Hei, jeg heter Sigurd Pettersen. Til daglig så jobber jeg her i Elverum på Terningen Arena, Høgskolen Innlandet. Bak meg så ser dere i hvert fall deler av det som min leikegrind og kanskje den største delen av det jeg egentlig holder på med til daglig som lærer og også forsker her på huset. Som mange andre idrettsutøvere så bytta jeg hatt ganske fort. Jeg la vekk for min del hopphjelmen og tok på meg trenerlua. Og var da assisterende landslagstrener for damelandslaget i skihopp fra USA. For meg så var det da slik at jeg følte meg utrygg og usikker egentlig på egen kunnskap og egne ferdigheter som trener helt i starten, og måtte da lære mer. Det som viktigst forskningsmessig for meg i forhold til dette med i hvert fall utøver til trener, det å kunne ikke bare samle historiene til disse personene som har opplevd denne overgangen og reisa, men egentlig kunne finne ut av hva er det de føler seg utrygge på, fordi at det det de fleste liksom gir et uttrykk for da. Veldig generelt så er utryggheten et bilde på det at de ikke klar over egentlig hva de gjør alltid. Altså de har med seg for eksempel masse tauskunnskap som de ikke helt vet hvor hører hjemme hen i det å skulle være trener, eller ikke helt vet hvordan de skal kommunisere til utøverne sine. Største del av arbeidet er egentlig på vegne av studenten å skape sammenheng mellom det praktiske og det teoretiske. Altså det lek er viktig, og det klart det at er det ikke, altså hvis det på en måte ikke en kreativ side ved det å liksom skulle produsere enten utviklingsarbeid eller forskning, så finner jeg på noe annet.